Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve precis som de vil. Danse og drikke, skåle og hyke. Korvald kan sitte med sumelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemnen skal henges. Og fjose skal sprenges i luft med krydd. Dovre. Nei, må jeg glemme det. Nei, jeg glemmer det. Sånn. Byer og bygder svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Soffer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger. Begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme. Da det skal flomme. Honning og manna og eggelikør.